Då är vi klara för det stora färdet. Well, going to a model airplane meeting, a rather informal meeting with some friends in Fagernes. It's going to be an icy hole, cold as hell. Well, off we go. Finally arrived at Fagernes camping. Here we are going to live for 3 nights now before we go out flying tomorrow. Det var moro, Kjell Arne. Ja, det var veldig moro. Ja. Det var skikkelig ordentlig modell, altså. Ja. Jeg lurer på om jeg skal bare sette han rett bak i bilen. Ja. Han ville gi han vekk i går kveld, så du må bare om det nå. Ja, han skal få at som er til Dieselheim, da, som han får ikke.
med Tesla. Du begynner å bli... Har du lagt nok? Du begynner å bli godt vant på å gå etter disse flyene dine nå. Hva tok du i dag? Du begynner å minke på magen. Ja. Nå da. Ja, ja. Godt avspist. Ja, seks ganger skjer. Den propellen her går med 40 000 regninger. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Du er fornøyd, Tor Helge? Strålende. Ja. Jeg vil bare komme og se på hytten og... Ja. Og støvsuga var ikke annet sko. Jeg var ikke så fornøyd. Ja. Det var godt å fly litt i dag. Ja. Kjekt. Fikk ikke filma så mye da, men... Det er vel ikke Tor Helge så lei seg for. Ja. Nei.